Alt gikk galt da vi åpnet forholdet vårt. Jeg kommer aldri til å glemme kvelden da Astrid foreslo at vi skulle åpne forholdet vårt. Vi var på hytta vår i Hemsedal, den hytta i fjellet som vi kjøpte sammen for 3 år siden som et symbol på vår evige forpliktelse, drakk rødvin mens snøen falt stille utenfor og peisen sprakte koselig. Hun holdt hånden min, så dypt inn i øynene mine med det blikket som alltid fikk meg til å føle meg som den heldigste mannen i Norge, og sa ordene som ville ødelegge alt vi hadde bygget opp gjennom 8 år sammen. Mitt navn er Sverre, jeg er 34 år gammel, er programvareingeniør i Oslo, og dette er den ødeleggende historien om hvordan den mest moderne og progressive ideen i verden forvandlet kjærligheten i livet mitt til en fremmed og vårt perfekte forhold til en uopprettelig ruin. Astrid og jeg møttes på Universitetet i Oslo da hun studerte psykologi og jeg var i ferd med å avslutte min mastergrad i informatikk. Det var på en høstfest da bladene malte byen gyllen og rød, da luften begynte å bli kald nok til å bruke ullgensere, men fortsatt ikke kald nok for snø. Hun lo med venner nær vinduet, det blonde håret falt i bølger over skuldrene, de blå øynene skinte med den smittende gleden som alltid hadde vært hennes varemerke. Vi forelsket oss umiddelbart og fullstendig. De første årene var magiske på alle mulige måter. Endeløse vandringer i skogene rundt Oslo, langrennsski på søndager i Nordmarka, helger med å utforske små kystbyer som Drøbak og Fredrikstad, kvelder med å se norske filmer mens vi klemte hverandre på sofaen mens mørketiden slukte byen. Vi bodde i en liten leilighet i Grünerløkka, det bohemske nabolaget i Oslo, og hvert hjørne av det rommet var fullt av våre minner. Seksuelt var vi alltid kompatible og eventyrlige innenfor grensene til et tradisjonelt monogamt forhold. Vi hadde dyp intimitet, åpen kommunikasjon om ønsker og fantasier, og en fysisk forbindelse som lot oss begge tilfredse. Det var ingenting ødelagt som trengte å fikses. Det var ingen kjedsomhet som trengte å kureres. Det var ingen tomhet som trengte å fylles. I det minste var det jeg trodde. Astrid hadde begynt å jobbe som klinisk psykolog i en progressiv praksis i Majorstuen for 2 år siden. Der ble hun eksponert for mange moderne ideer om forhold, alternative terapier, og det hun kalte ikke-tradisjonelle relasjonsstrukturer. Hun begynte å fortelle meg om polyamori, åpne forhold, hvordan monogami var en sosial konstruksjon og ikke nødvendigvis naturlig for mennesker. I begynnelsen syntes jeg det var interessant bare som et teoretisk konsept, noe å diskutere filosofisk, men ikke anvende på vårt liv. Men hun kom stadig tilbake til emnet. Sendte artikler om par som åpnet forhold og ble sterkere. Snakket om kolleger som praktiserte polyamori og virket utrolig lykkelige. Nevnte hvordan den nordiske kulturen var progressiv på så mange områder, men fortsatt festet til gamle ideer om monogami. Gradvis begynte det som var teoretisk samtale å bli praktisk forslag. Den kvelden på hytta i Hemsedal kom hun endelig med det direkte forslaget. Sa at hun elsket meg mer enn alt, at forholdet vårt var den solide grunnmuren i livet hennes, men at hun følte nysgjerrighet om å utforske forbindelser med andre mennesker. Ikke om å erstatte meg, men om å legge til erfaringer. Sa at hun hadde lest studier som viste at sjalusi var en lært følelse som kunne avlæres, at kjærlighet ikke var en begrenset ressurs, at vi kunne bli enda nærmere hvis vi møtte denne reisen av personlig vekst sammen. Jeg burde ha sagt nei i det øyeblikket. Burde ha stolt på instinktet mitt som ropte at dette var en forferdelig idé. Burde ha innsett at når noe ikke er ødelagt, bør du ikke prøve å fikse det. Men jeg elsket Astrid med hver fiber i min eksistens. Og ideen om å si nei, om å virke besittende eller usikker eller festet til gamle konsepter, om potensielt å miste henne fordi jeg ikke var villig til å utvikle meg, skremte meg mer enn ideen om å åpne forholdet. Så jeg var enig. Med betingelser, selvfølgelig. Vi etablerte utarbeidede regler som vi brukte timer på å diskutere og skrive ned. Ingenting å sove med samme person mer enn 3 ganger for å unngå emosjonelle bånd. Alltid bruke beskyttelse. Fortelle hverandre om hvert møte innen 24 timer. Aldri ta med noen hjem til oss. Aldri avlyse planer med hverandre på grunn av andre partnere. Alltid sette forholdet vårt først. Vi hadde et sikkerhetsord som hvem som helst kunne bruke når som helst for å pause eksperimentet og gå tilbake til monogami uten dom. Reglene virket perfekte på papiret. Virket i stand til å beskytte det vi hadde mens de tillot utforskning. Virket siviliserte og modne og progressive. Og de var fullstendig ubrukelige når virkelige følelser kom inn i bildet. Astrid opprettet profil på Tinder og Field innen en uke. Som en attraktiv kvinne i en stor by som Oslo ble hun umiddelbart oversvømmet med matcher og meldinger. Hun valgte møtene sine nøye, fortalte meg alltid om hver enkelt i henhold til reglene våre.
Den første var med en jazzmusiker som het Henrik som hun møtte på en bar i Aker Brygge. Hun kom hjem den kvelden strålende, spent, snakke om den fantastiske samtalen de hadde hatt, hvor frigjørende det var å utforske forbindelse med noen nye. Jeg prøvde å være glad på hennes vegne. Jeg prøvde å fokusere på hvor energisk og levende hun virket. Men en merkelig og kvalm følelse hadde satt seg i magen min og nektet å dra. Det var ikke sjalusi, prøvde jeg å overbevise meg selv. Det var bare justering. Jeg trengte bare tid til å venne meg til. Jeg opprettet min egen profil. Jeg var ærlig om å være i et åpent forhold. Og jeg oppdaget raskt at datingmarkedet er drastisk annerledes for menn enn for kvinner, selv i et tilsynelatende likestilt samfunn som Norge. Der Astrid hadde dusinvis av matcher per dag, hadde jeg noen få per uke. Der hun hadde samtaler som fløt naturlig med flere personer, kjempet jeg for å opprettholde interessen. Og mange kvinner som matchet med meg ble ukomfortable når de oppdaget at jeg hadde en hovedpartner. Dette skapte en umiddelbar ubalanse. Astrid hadde flere møter per måned mens jeg knapt klarte et. Hun prøvde å være støttende, tilbød råd om hvordan forbedre profilen min, foreslo at jeg skulle være mer proaktiv. Men det var en utilsiktet nedlatenhet i ordene hennes som skar dypt. Hun trivdes i dette nye arrangementet mens jeg kjempet, og vi begge later som om det ikke betydde noe. Og så dere som ser på dette nå, hvor ser dere på denne videoen fra? Fra Oslo, fra Bergen, fra en liten by i Norge, eller fra et helt annet land? Har dere opplevd noe lignende? Har dere prøvd å åpne et forhold og sett alt falle fra hverandre? Legg igjen i kommentarene fordi jeg vil gjerne vite at jeg ikke er alene i denne ødeleggende opplevelsen. Mitt første virkelige møte var med en kvinne som het Siri som jobbet som arkitekt. Vi spiste middag på en thailandsk restaurant i Grønland. Snakk om urban design og det nye Deichman Bjørvika-biblioteket. Hun var interessant og attraktiv, og på slutten av kvelden dro vi til leiligheten hennes i Tøyen. Sexen var teknisk bra, men emosjonelt tom på måte som lot meg føle meg verre enn før. Det var ikke den dype forbindelsen jeg hadde med Astrid. Det var bare fysisk, mekanisk, og da det var over ville jeg bare dra hjem og klemme min virkelige kjæreste. Jeg fortalte Astrid om møtet i henhold til reglene våre. Hun stilte alle de riktige spørsmålene, tilbød passende støtte, sa at hun var glad for at jeg hadde hatt en erfaring. Men jeg la merke til noe i øynene hennes, en subtil avstand som ikke var der før. Og jeg innså også at jeg ikke ville gjøre det lenger. Ville ikke ha flere tomme møter med fremmede. Ville bare ha henne, bare oss, bare det vi hadde før. Men Astrid var stadig mer fordypet i denne nye verden. Hun hadde utviklet regelmessige forbindelser med 3 forskjellige menn. Henrik musikeren, Larsen historielærer, og Eirik som jobbet i en miljø-NGO. Hun insisterte på at det bare var fysiske forbindelser, at det ikke var dype følelser, at jeg fortsatt var hennes primærpartner. Men jeg så hvordan ansiktet hennes lyste opp når hun mottok meldinger fra dem. Så hvordan hun pyntet seg nøye før hun møtte dem på måter hun ikke lenger gjorde for meg. Så hvordan hun kom hjem sent om kvelden, med den glansen av nyhet som pleide å være reservert for oss. Vår egen sex begynte å endre seg. Der det før hadde vært dyp intimitet og emosjonell forbindelse, virket det nå å være prestasjon og sammenligning. Jeg tok meg selv i å lure på om jeg var like god som de andre gutta. Hun virket distrahert noen ganger, som om tankene hennes var et annet sted. Sårbarheten som alltid hadde definert sexlivet vårt hadde blitt erstattet av noe mer bevoktet, mer forsiktig. Jeg prøvde å kommunisere følelsene mine i henhold til hva alle artikler og bøker om åpne forhold sier man skal gjøre. Sa at jeg kjempet med arrangementet, at jeg ikke følte meg bra, at kanskje vi burde pause og revurdere. Astrid reagerte med frustrasjon. Sa at jeg ikke virkelig prøvde, at jeg lot gamle usikkerheter diktere, at hvis jeg bare ga det mer tid og gjorde mer indre arbeid ville jeg se fordelene. Hun begynte å bruke terapeutisk språk med meg på måter som virket manipulerende. Kalte ubehaget mitt for giftig ubearbeidet sjalusi, som jeg trengte jobbe med. Sa at motstanden min kom fra internalisert patriarkat og eierskap. Foreslo at ulykkefølelsen min var mitt problem å løse, ikke grunn til å endre arrangementet vårt. Hver samtale om følelsene mine ble en terapiøkt hvor jeg var den problematiske pasienten som trengte å fikses. Reglene vi etablerte begynte å erodere. Henrik, som bare skulle være 3 møter, ble en vanlig del av Astrids liv. Hun begynte tydeligvis å utvikle følelser for ham som gikk utover det fysiske. Da jeg påpekte at dette brøt vår avtale om ikke å danne emosjonelle bånd,
sa hun at hun var i ferd med å utvikle ideene sine om polyamori, at kjærlighet ikke skulle begrenses, at jeg var restriktiv ved å insistere på de gamle reglene. En lørdag avlyste hun våre tradisjonelle planer om å gå på ski i Tryvann fordi Henrik hadde fått billetter til en konsert i siste øyeblikk. Da jeg minnet henne på at regelen vår var å aldri avlyse planer med hverandre på grunn av andre partnere, ble hun irritert. Sa at jeg var lite fleksibel og kontrollerende, at sunne åpne forhold krevde flyt og tilpasning, ikke stiv overholdelse av vilkårlige regler. Jeg innså i det øyeblikket at reglene aldri hadde vært om å beskytte forholdet vårt. De hadde bare vært en måte å få meg til å føle meg trygg nok til å være enig i noe jeg fundamentalt ikke ville. Og nå som jeg hadde samtykke, var reglene forbrukbare fordi de begrenset friheten Astrid virkelig søkte. Jeg begynte å få angstanfall. Våknet midt på natten med rasende hjerte og kald svette, forestilte meg Astrid med andre menn, forestilte meg at hun lo med dem på måten hun pleide å le med meg, forestilte meg at hun utviklet dypere forbindelser som til slutt ville erstatte det vi hadde. Jobben min begynte å lide. Kolleger kommenterte at jeg virket distrahert og trøtt. Jeg foreslo parterapi. Astrid var enig, men valgte en terapeut fra hennes progressive krets som umiddelbart antok at problemet var min manglende evne til å tilpasse meg ikke-monogami, ikke at ikke-monogami i seg selv kanskje ikke var riktig for oss. Øktene ble om å hjelpe meg med å bearbeide sjalusi og usikkerhet, ikke om å evaluere om åpne forholdet hadde vært en feil. Det ble klart at Astrid var i ferd med å bli forelsket i Henrik. Hun prøvde å skjule det, men det var åpenbart i måten hun snakket om ham på, i hyppigheten hun så ham, i prioriteten hun ga ham. Da jeg endelig konfronterte henne direkte og spurte om hun var i ferd med å bli forelsket i ham, nølte hun før hun innrømmet at ja, hun hadde utviklet sterke følelser, men at dette ikke reduserte kjærligheten hennes til meg, at det menneskelige hjertet hadde uendelig kapasitet for kjærlighet. Men mitt hjerte hadde ikke uendelig kapasitet for smerte. Og hver dag i det arrangementet la til mer vekt som jeg ikke lenger kunne bære. Jeg brukte sikkerhetsordet vårt. Sa at vi måtte stoppe umiddelbart og gå tilbake til monogami eller forholdet vårt ville ta slutt. Jeg forventet at hun ville velge oss, velge det vi hadde bygget over 8 år, velge fremtiden vi alltid hadde planlagt sammen. I stedet ba hun om tid til å tenke. Sa at hun ikke ville bli tvunget til å velge, at relasjonsstrukturen som fungerte for meg ikke lenger fungerte for henne, at hun hadde oppdaget en måte å elske på som føltes mer autentisk og ikke kunne gå tilbake. Og i den forespørselen om tid til å tenke, forsto jeg at jeg allerede hadde mistet henne. Kvinnen jeg elsket hadde blitt noen andre, noen som prioriterte nyhet og utforskning over forpliktelse og dybde. 2 måneder senere skilte vi lag. Ikke offisielt i begynnelsen, bare bodde atskilt mens vi fant ut av ting. Hun ble i leiligheten i Grünerløkka som vi hadde delt. Jeg flyttet til et lite og deprimerende studio i Sagene. Vi solgte hytta i Hemsedal fordi ingen av oss lenger kunne være der uten å føle smerten av det vi hadde mistet. Astrid begynte å date Henrik åpenlyst. La ut bilder av dem på Instagram på stedet hun og jeg pleide å gå. Tok ham med på middag med foreldrene hennes som jeg hadde betraktet som min andre familie. Bygde et liv med ham som virket å erstatte livet vi hadde hatt. Og hver oppdatering jeg så, hvert bilde som dukket opp i feeden min, var et dolkstikk som minnet meg om at jeg ikke hadde vært nok. Til slutt signerte vi de offisielle separasjonspapirene. Delte eiendelene våre som hadde blitt blandet gjennom 8 år. Hvert objekt bar minner som nå gjorde for vondt å tåle. Kaffemaskinen vi kjøpte sammen på en tur til Italia. De norske kokebøkene vi brukte til å lage søndagsmiddag. De innrammede bildene fra turer i Lofoten og hyttehelger som vi aldri ville besøke sammen igjen. Jeg tilbrakte måneder i individuell terapi og prøvde å bearbeide det som hadde skjedd. Terapeuten min, en eldre mann som heldigvis ikke var en del av Astrids progressive krets, hjalp meg å forstå at jeg ikke hadde mislyktes. At jeg ikke var svak eller usikker for ikke å kunne trives i et åpent forhold. At forskjellige mennesker har forskjellige relasjonelle behov og ingen er mer utviklet eller opplyst enn andre. Han hjalp meg å se at jeg hadde samtykket til noe fundamentalt strid mot min natur av frykt for å miste Astrid, men at ved å gjøre det hadde jeg bare utsatt og forverret det eventuelle tapet. At Astrid hadde endret seg på måter som gjorde henne inkompatibel med meg, og at dette ikke var skylden til noen av oss, bare trist virkelighet. At jeg fortjente en partner som ville ha samme type forhold som meg, ikke noen som så behovene mine som begrensninger som skulle overvinnes. 1,5 år senere er jeg fortsatt singel og bygger opp livet mitt. Jeg går ut av og til menn er ekstremt forsiktig. Jeg gjør det eksplisitt klart fra første date at jeg søker tradisjonell og forpliktet monogami, at jeg ikke har interesse for noe åpent eller ikke-tradisjonelt.
Noen matcher forsvinner når jeg sier dette, og det er greit. Jeg foretrekker å være alene enn i et forhold som gjør meg ulykkelig. Astrid og Henrik skilte lag for 6 måneder siden. Tilsynelatende viste intensiteten som virket så spennende i begynnelsen seg å være uholdbar når de møtte de dagligdagse realitetene av et ekte forhold. Hun sendte meg en melding og ba om å snakke, sa at hun hadde gjort en forferdelig feil, at hun hadde forfulgt fantasi og mistet virkelighet, at hun forsto nå hva hun hadde ødelagt. Jeg svarte ikke. Ikke for hevn eller sinne, men fordi jeg forsto at personen hun hadde blitt ikke lenger var kompatibel med hvem jeg er. Hun hadde ødelagt noe i meg som ikke kunne fikses, skapt sår som ikke ville leges bare fordi hun angret. Og viktigere, jeg fortjente noen som valgte meg fra begynnelsen, som ikke trengte å utforske andre for å innse min verdi. Hva lærte jeg av alt dette? At åpne forhold kan fungere for noen mennesker, men de er ikke overlegne eller mer utviklede enn monogami. At sjalusi ikke alltid er giftig følelse som skal dekonstrueres, noen ganger er det et sunt tegn som indikerer at noe er galt. At terapi kan være et fantastisk verktøy, men også kan brukes manipulativt for å få noen til å tvile på egne følelser og behov. Jeg lærte at kommunikasjon og regler ikke er nok hvis det finnes fundamental inkompatibilitet. At du ikke kan resonere deg gjennom dype følelser med logikk og progressivt språk. At å si ja til noe du fundamentalt ikke vil ha frykt for å virke usikker eller gammeldags er en form for selvforræder som ingen forhold er verdt. Jeg lærte også om kulturelt press for å virke progressiv og utviklet selv når du motsier dine virkelige behov. Oslo er en liberal by hvor ideer om åpne forhold og polyamori blir stadig mer normalisert i visse kretser. Det er subtilt, men reelt press for ikke å virke besittende eller festet til gamle konsepter. Men progressivitet på et område betyr ikke at alle må adoptere samme tilnærming. Mangfold i relasjonsstrukturer bør inkludere respekt for de som velger monogami. Hvis du vurderer å åpne forholdet, har erfaringen min lært meg noen ting. Først, undersøk ærlig hvorfor. Hvis det ikke er fundamentale problemer, hvis dere er lykkelige og tilfredse, ikke fiks det som ikke er ødelagt. Nysgjerrighet om andre mennesker er normalt og betyr ikke at forholdet ditt trenger å endre seg strukturelt. For det andre, hvis en partner er entusiastisk og den andre nølende, er dette et enormt rødt flagg. Åpne forhold fungerer bare når begge personer genuint vil ha det, ikke når en gir etter av frykt for å miste den andre. Press for å samtykke, selv subtilt, er en form for relasjonell tvang. For det tredje, innse at regler på papir ikke kontrollerer følelser i praksis. Du kan etablere utarbeidede grenser, men du kan ikke lovfeste følelser. Hvis du er en person som danner dype bånd gjennom fysisk intimitet, kommer du til å lide. Hvis partneren din utvikler følelser for andre, vil ingen regel forhindre det. For det fjerde, forstå at datingmarkedet er drastisk ubalansert mellom kjønn. Hvis dere er et mann-kvinnepar som åpner forholdet, vil statistisk sett kvinn ha mye flere muligheter enn mannen. Dette skaper en vanskelig dynamikk som mange par ikke forutser. Det handler ikke om rettferdighet eller likestilling, det er rett og slett virkeligheten av hvordan dating fungerer. For det femte, anerkjenn at noen endringer er irreversible. Selv om dere prøver og bestemmer dere for å gå tilbake til monogami, kan dere ikke avse det dere har sett, gjøre om det dere har gjort, avlære det dere har lært. Ødelagt intimitet er ikke lett gjenopprettet. Sprekkete tillit forblir sprekkete selv når den er limt sammen igjen. For de som er i et åpent forhold som ikke fungerer, men er redde for å snakke, lytt til følelsene deres. Hvis dere er elendige, hvis hvert møte til partneren er en dolk i hjertet, hvis dere har mistet søvn og sinnsfredhet, er dette ikke irrasjonell sjalusi dere trenger å overvinne. Det er vesenet deres som sier at situasjonen ikke er bærekraftig for dere. Og det er greit. Behovene deres er gyldige selv om de ikke passer inn i en tilsynelatende progressiv modell. Og for partnere som presset på for et åpent forhold, spør dere selv ærlig hva dere søker. Om det virkelig handler om utforskning eller om å unngå dyp intimitet av et forpliktet forhold. Om dere verdsetter nyhet over dybde. Om den nåværende partneren er nok eller om dere leter etter en flukt. Det er ingen feil svar, men vær ærlige med dere selv og med partneren som kanskje lider i stillhet. Dette er ikke en historie om å dømme mennesker som velger ikke-monogami. For noen fungerer det fantastisk. Men nåværende kultur presenterer noen ganger åpne forhold som uunngåelig overlegne, mer ærlige, mer utviklede, og det er en farlig narrativ. Forskjellige mennesker trenger forskjellige ting. Forpliktet monogami er gyldig, vakker og tilstrekkelig for de som velger den. I dag,
mens jeg bor alene i min lille leilighet i Sagene, savner jeg noen ganger det Astrid og jeg hadde før alt kollapset. Jeg savner de late søndagsmorgenene, turene i skogene, den dype intimiteten som kom av å virkelig kjenne noen. Men jeg vet også at en versjon av oss ikke eksisterer lenger. Hun endret seg, jeg endret meg, og det vi hadde kan ikke gjenvinnes. Jeg velger å tro at jeg til slutt vil finne noen som vil ha det jeg vil. Noen som ser monogami ikke som en begrensning, men som et valg av dybde over bredde. Noen som forstår at forpliktelse ikke er fengsel, men grunnlag å bygge et virkelig intimt liv på. Noen som ikke vil trenge å eksperimentere med andre for å vite at det vi har er nok. I mellomtiden gjør jeg arbeidet med å hele og gjenoppbygge selvkjærligheten som ble skadet ved å prøve å være noen jeg ikke er. Jeg har gått tilbake til å gå på ski alene, til å vandre i skogene i Nordmarka, til å finne fred i ensomhet som er bedre enn feil selskap. Norge er for vakkert, livet er for dyrebart, til å bruke på et forhold som gjør deg liten. Hvis denne historien resonnerte med deg, hvis du har opplevd noe lignende eller opplever det nå, vit at du ikke er alene. Det er millioner av mennesker som har prøvd alternative relasjonsstrukturer, oppdaget at det ikke var for dem. Og det er perfekt, fullstendig, absolutt greit. Du er ikke gammeldags eller usikker eller ikke utviklet. Du er rett og slett ærlig om det du trenger. Abonner på kanalen for flere sanne historier om forhold, vanskelige valg og leksjoner lært på den mest smertefulle måten. Klikk på kortene over for å se andre videoer om gjenoppbygging etter svik, om å etablere grenser i forhold, om å gjenkjenne når noe ikke fungerer. Historien din betyr noe. Følelsene dine er gyldige. Og du fortjener et forhold som gjør deg lykkelig, ikke elendig. Takk for at du lyttet til historien min.